Hei, jeg heter Siri. Akkurat nå så er det veldig mange som lurer på hva som skjer hvis du får symptomer fra luftveiene. Og tenkte jeg skulle prøve å fortelle deg hva som skjer. Hvis du ringer 116-117, så kommer du til sykepleiere, og de sitter her og tar telefonen. Hvis du har luftveissymptomer som gjør at vi tenker du bør ses av en lege, så vil du bli bedt om å komme til legevakten på Tangvall. Der har vi opprettet en egen luftveislegevakt. Der vil du også få tildelt en time. Når du kommer til Tangvall, så blir du først møtt i koordineringspunktet vårt. Hei! Hei! Har du ringt og fått beskjed om at du skal komme hit? Ja, det har jeg. Ja. Da må jeg få ditt navn og så telefonnummer. Så får du et munnbind, så går du ut og så venter i bilen, og så ringer jeg deg når du har time her inne. Så kommer du inn når jeg ringer. Så da tar jeg på med dette når jeg kommer inn igjen. Ja. Fra koordineringspunktet blir du tatt inn til sykepleier. Når du kommer til sykepleier, så vil hun ta en del målinger av deg. Vil måle hvor fort du puster, temperaturen din, og kanskje ta et lite stikk i fingeren for en blodprøve. Så vil du bli sendt ut på venterommet igjen for å vente på legen. Vi har tømt venterommet, sånn at vi har så få pasienter her som mulig. Vi har en pasient der, og en pasient her. Når du kommer inn til legen, så vil legen prate litt med deg, lytte litt på deg, og finne ut hvilke andres undersøkelser som du trenger. Der er vi ikke. Når du er ferdig, så vil vi gjerne at du desinfiserer hendene dine. Så vil du bli vist ut en helt annen inngang enn den du kom. Det er trygt, og sammen skal vi klare dette.